Sandsli VGS. Sandsli en videregående skole som byr på mange muligheter for deg og din fremtid. Vi tilbyr studiespesialisering for deg som interessert i å ta høyere utdanning. Vi tilbyr også restaurant- og matfag for deg som interessert i matlaging og servering. Sandsli VGS har en egen kantine der det blir servert varm og fersk mat hver eneste dag. Vi har lyse og moderne lokaler som bidrar til et sosialt samfunn for både elever og lærere. Vi har stort spiseområde for kantinen. Og vi har et romslig nytt bibliotek. Et stort og lyst naturfagsrom. Også en resepsjon med diverse tjenester. Skriv Sandsli med Theo. Samhold. Koselig. Godt miljø. Trygghet og flott. Stemning. God mat. Og lærerikt. Sandsli VGS starter skoleåret med en 2 dagers fellestur til Skjærgårdsheimen i Øygarden for å bli bedre kjent med hverandre. Vi på Sandsli tilbyr også utveksling for deg som er interessert i å studere utenfor Norge. Velg Sandsli og start ditt skoleår her med oss.